Okej, la oss hoppe til råd 9 da. Ja. Hvor mange råd var det? 12? Nei, det er flere, vet du. Det er 13, jeg tror jeg bare ja, vi må ja. Forbered deg på krisens ulike faser i mediene. Den jo kanskje ikke så relevant for de fleste som privatpersoner, men interessant å høre hva går dette avsnitt ut på? Ja, det var det jeg sa litt I sted, så det kan jeg gå litt sånn summarisk gjennom. Det sånn at I de fleste mediesaker og igjen sånn, her skal man ikke se ting for på en så firkantet måte, men ofte så vil man da starte med en slags sånn denne kavefasen, ikke sant, hvor man ikke helt vet hva det og fokuset på at journalisten skal finne info og skrive om selve saken. Og så vil det gradvis gå over en mer dramafase, hvor man går inn på den store historiefortellingen og hva som skjedd og mye dramatikk. Og så begynner denne helte- og skurkefasen, hvor man da skal prøve å peke ut syndebukken og peke hvem som har gjort det riktig og fordele roller. Da. Dette jo et narrativ, ikke sant? Og da må du være den beste historiefortelleren. Og så vil dette gå over I antageligvis en slags sånn oppsummeringsfase I media etter hvert, hvor det da typisk bedre vitende kommentatorer som selvfølgelig visste hvordan dette egentlig skulle vært løst. Og det er som regel I vanlige fasene. Men så det jo litt sånn som jeg opptatt av, at dette er ikke fysikk, ikke sant? Det ikke sånn at gjør du det, så vil det skje, og så skjer det. Altså, noen ganger så kan du tro at du helt ferdig, og så kommer en eller annen game changer på slutten, som da bare gjør at du må starte alt på nytt igjen. Bare vulkan. Ja, og det gjelder også, ja, det gjelder særlig VG. Altså VG trodde vel at de var ferdige med saken, og at de hadde dummet seg litt ut med Trond Giske. Og så står jo hun jenta som var forulempa I saken frem, ikke sant, og lar seg intervjue I TV2, og så blir det mye større, og så må journalistene slutte. Mm. Det der jo... Men det et sånt, hva med det bare holde seg unna mediene? Ikke gi dem noe? Det farlig med tanke på at de vender seg mot det? Ja, altså, jeg tenker jo at, hva det du ville tenkt hvis du hører at noen beskyldt for noe, så vil de ikke svare til media? Tenk vel fort at her... De skyldige? Ja. Så, eller hvis du velger bare ett medie, da? Ja, det har jeg gjort selv, med godt hell I en rekke tilfeller. Lokalavis liksom? Du litt. Ja, du må finne en som sånn passe stor regionsavis, for ja. da vil VG sitere det. Hvis du finner en sånn liten filavis, så det ikke like spennende. Ok, så det ikke sånn... Hvis du ser de største personene som lyssky overfor pressen I utgangspunktet, snakker veldig sjeldent til pressen når de oppe I sånne, skal vi si... økokrim eller skattesnusk eller sånne store nyhetsskandaler da, ja. Som milliardærer. Ja, men da kan det være riktig, fordi vanligvis I de fleste krisene så det jo på et helt annet plan, men når du da har blitt en økokrimsak, så du inne I straffeprosessbordet, ikke sant, du I rettsapparatet. Og da kan det være fort at man uttaler seg litt sånn sleivete, og så kan medieoppslagene bli brukt mot deg. Så da tenker jeg at da hovedfokuset, og kanskje det eneste fokuset, å bli ferdig med rettssaken.